Hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Jeg får håpe du har en fantastisk tirsdag. Mitt navn er Norvin, og i dag så spiller vi Survival Games tirsdag på Firastic CJ. Vi stor map, det Survival Games Hero spiller faktisk også. Så det ganske stor map der altså, det det. Så vi får kjøre på, for å se om vi finner noen kule crates og hele pakket her nå. Jeg har ingen ruta å gå, så jeg får bare gå en eller annen plassen og se om jeg finner noen kister. Håper i alle fall det er noen kister rundt her da. For jeg håper det er en kister, og ser jeg med en gang. Så det er litt stund siden vi har spilt Sony Tirsdag nå. Det er jo selvfølgelig forrige tirsdag vi spilte. Men det er Survival Tirsdag å tenke, nei, Survival Zeroes å tenke på da. For det er litt stund siden vi har spilt Survival Zeroes. Vi kan springe faktisk igjen her, kan vi gjøre faktisk. Litt spent på hva som skjer i deathmatchen nå altså, eller i one versus one. Det er jeg veldig spent på, siden vi har ikke noe. Og vi har faktisk spilt, vi har jo bra gear, what the shit. Hva skjer da? What? Vi må faktisk etterpå, med en gang vi har kommet oss inn her, at du får ta det her, skal du si. Etter vi har fått det her, så må du springe tilbake med en eneste gang. For da er det refill. Og refill er noe jeg svært ikke har lyst til å gå glipp av. Så da, så det skal vi gjøre nå. Vi skal springe tilbake nå, for jeg vil ikke gå glipp av refill. Refill må jeg ha, og jeg vil ikke ha på musikk. Nei takk. Jeg har nettopp recordet The Haste, så da måtte jeg skru på musikk, siden at det er sånne regler der er. De må ha på musikk, men nå skal jeg ha noe 30 sekunder igjen. Jeg garanterer at vi rekker ikke å komme oss midten til den tid. 30, der blir refill. Og vi kommer oss ikke opp hit. Er det egentlig noen opp her egentlig? Ja, åh, tre stykker her da, ok, jaha. Såpass, da får vi ikke til å komme oss her bort hit. For at ved en her, skjønner dere, her er det i hvert fall en kista, sånn, der da. Dette tror jeg nok var noen gode kista, hvis jeg husker riktig. Men jeg husker aldri riktig, vet du. Jeg klarer ikke husen riktig, vet du. Men jeg tror det i hvert fall det var noen bra kista her, altså, men det ser ikke ut som det var det. Kista, men det fikk jeg akkurat ikke. Og da, vet du, da har tiden kommet hero til våres hvor vi skal fighte mot motstanderen våres, som heter Rebel 19, som blir ganske spennende. Kan du skrive chatten her, og good luck, have fun. Skal skjønne, har han bra armor? Ja. Det var greit den her. Det er sånn. Kom, får vi bare noe klikk på den. Kom igjen. Det er så dårlig med roadmap, vi må trene mer på BP. Det må vi gjøre. Vi må trene mer på BP, altså. Trene mye mer på BP. Kom igjen da. Ja da, vi tok igjen! Hvor mange liv hadde jeg igjen? Her er ingen annen, hvor mange liv hadde jeg igjen? Det driter jeg jo. Men vi tok igjen, det er det viktigste. Herregud, vi tok igjen. Ja, nydelig vi tok igjen. Ok, fake tactic, vi må være skikkelig fake nå. Vi kan ikke riske noe annet nå. Nå må vi være fake som bare det. Vi har faktisk en craft table her nå, men vi har 28 biler. Herregud, vi har så mange biler. Hvor kult, vi må bare vente her nå. Til nå, jeg er gira. Jeg har lyst til å vinne her nå. Ok, sånn, han har fulgt iron. Kan bare smekke han der en gang også, bare for å smekke liksom. Sånn smekker vi. Nei, nå så bare skjem oss litt unna. Vi skal ikke det først. Nei, smekker han meg, ok. Det er jo full kaos, det er jo alt for mange folk her. Det er alt for mange folk her. Rett og slett, for å være helt ærlig. Det er alt for mange folk her. Ok, men da skulle ikke ha han, da skulle han der, sånn. Der, så vi får. Sånn der, shit, det var ikke lurt. Ikke på min side i alle fall. Der. Får han noe slå på deg, skulle du si. Får han hits på deg. Kaster inn der, sånn, så springer vi bare rundt. Jeg ringer altså hvor du skal, nå ringer nå. Nei, kan ikke ringe nå. Nei. Kan ikke ringe. Jeg ringer tilbake, si. Ringer tilbake. Dette blir ringt opp i tema. Vi tok han med. Vi tok han. Hvor flott, vi tok han. Da fikk jeg bra chestplate, herlig. Hadde en bue, han hadde ikke bue. Han kunne hatt en bue. Han kunne hatt en kjempebra bue. Det var så bra med Kom igjen, han er lav. Han kastet ut et iron sword til meg også. Tusen takk. Hopper vi bare hit sånn.
Jonna! Yes! Herlig! Dette går bra, dette går bra, dette går bra. Ja da. Dette går bra, vet du. Ja da! Killing spree! Nydelig! Nei, der han der, ok, ok, vi må... Sånn, ok, vi kan lage noen andre ting her med... Vi kan lage noen andre ting. Skal vi se da. Kan vi putte opp craft table her nå, eller kommer han etter meg? Han kommer etter meg, ok. Det var det jeg egentlig ikke ville at han skulle gjøre, skjønner du. For da kunne jeg craft noe. Sånn her. Kan jeg bare få craft... leggings, tusen takk. Åh, hvor kult. Hvor kult. Åh, hvor stilig. Sånn. Biggie. Du må... Jeg skal prøve å ta ut den her nå. Han der har ikke noe leggings, har han ikke. Ah, den skal han få. Den skal han få, den der var bra. Den skal jeg få. Den der var bra. GG. Nå dør jeg. Nå dør jeg. Nei. Den der skal han få, den der var bra. Jeg er ganske dum også, men... Jeg skal få den der altså. Fuck det. Hit den, eller? Jeg fikk ikke til å hit den jo. Jeg fikk ikke til å hit den jo. Hvorfor ikke? Why? Why can't you hit this? Jeg fikk ikke til å hit den jo. Jeg bare slo om jeg fikk ikke til å hit den jo. Det er et eller annet med shaders som gjør det. Garantert er det. Det er et eller annet med shaders. Men vi tok... Vi fikk jo damn killing spree da. Herregud, du bare smekket jo ene, kom andre, skjøt han, og så drept vi han. Dette var egentlig ganske artig. Litt synd at shaders gjør sånn at jeg ikke kan slå helt riktig. Men det... shit noe det. Jeg er ikke noe profesjonell i sånne heller. Men det har vært artig å vinne, ja. Det har vært artig. Men jeg må si tusen takk for at du så på episoden her. Håper virkelig du koser deg. Du får ha en fantastisk tirsdag videre. Mitt navn er Norvin. Sett deg ned en like, kommenter, abonner, og snakkes vi. Ha det bra. I'm a shuffle like a hoverboard. Stay up, never land, and you never saw it. And when I see me slow down, but I never